kar som aldri hadde flaks, men gjorde alltid andre folk til laks. Ikke noe kvinnfolk, hun levde kun på nav. Livsstilen hans, den var så lav. Først fikk han et trebein, så et øye ut av glass, men så en dag kom livet hans på plass. For da de ringte ifra Hamar, ble han lett som en fjær. De fortalte han var lottomillionær. Så nå danser i var glad og fin, og at han er i form, han bruker egen medisin. Å være ungkar er det beste som finnes, når man får 14 millioner på en lottogevinn. Det ble en lange feiring, den var til dag og natt, og Ivar på sin høye trone satt. Han kjørte rundt i bygda, kjøpte alt han ville ha, og folk de gjorde alt det som han sa. Stadig flere damer ville sitte på hans fang, og frielista hans, ja den ble lang. Men Ivar var en smarting og benytta sjansen nå, og sa nei, vi kan ikke haste så. Så nå danser Ivar glad og fin, og at han er i form, han bruker egen medisin. Å være ungkar er det beste som finnes, når man får 14 millioner på en lottogevinn. At han kjørte stil, nei det var ikke lenger noe tvil. At han var blitt gammel og senil, for det var ingen glans for han. Nei, det fantes ingen dans, alt var bare fantasi i hodet hans. Så nå danser Ivar glad og fin, og at han er i form, han brygger egen medisin. Å være ungkar er det beste som finnes, når man får 14 millioner på en lottogevinn. Så nå danser Ivar glad og fin, og at han er i form, han bruker egen medisin.